kan vi bare få noen smakeprøver på, hva gitarkammeratene bedrev? Og kanskje bedriver for den saks skyld? Nei, vi bedrev. Ja, vi jo nedlagt. Visst. På boks. Kanskje, ja, kanskje vi gjenstår opp på sprit eller på smitt. vi kan ta litt heksedans. Det kan vi absolutt ta. For eksempel. Og så kan vi ta en annen ting. For eksempel. Tre, fire, går en strøm av slitere fra verksted og kontor. I huset venter fruen, og på kjøkkenet står mor. De få som blir igjen tar siste sjans og går i heksedans. Yeah. 10,000 majonetter spiller inn i 1,000 hjem, med Teddy Bjørn i senga og små ting å vise frem. Men ute maner månen uten stans, kom til excellence. Everybody, la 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 la. Mellom kirkenes og Mandal, vi går i rute mellom samfunnshus og festsal. Vi går i rute på tur og på båtturné. Musikken har vi med, yeah, yeah. Vi har et hjerte og ei sjel, vi har teknikken. Vi går i rute med den levende musikken. Og får vi lov, så skal vi fortsette med det. Musikken har vi med, musikken har vi med, musikken har vi med, yeah, yeah.